Execute. Ja. Vessler. Ja. Flash. Ja. Nemi. Ja, Baggy. da har jeg og Nemi surret oss opp på Geilo. Det er vår første VK-start. Fuglehundfeber er gjort i samarbeid med hundeutstyr fra Gresshoppa og kvalitetsfôr fra Kingsmore. Vi har jo fått lov til å oppleve NM og derbyen og sånn. Det går jo reglementet litt ut på det samme, men dette er vår første VK-start, vil jeg kalle det. Her er det en hyggelig gjeng. Det er lørdag morgen. Jeg hadde første slippet, og det gruer jeg meg litt til. Men da var vi ute og jogga og fikk i gang blodpumpa. Men så viste det seg etterpå at jeg har kommet litt senere, så da ble jeg kanskje ikke sent med en gang. Så takk for at du følger med. Nemi er også eneste breton i de 3 VK-partiene som går her. Så vi skal jo gå mot noen fæle løpebikkjer. Det er panserføre, og det er OK med fugl. Bjørn er i løypa der borte. Så, hvem vet? Vi starter med, vi har ikke mistet et hund, men vi har mistet en fører. Den var ny for meg. Ja, den så jeg ikke komme. Ja, ellers er det god stemning. Men her virker det som at mange kjenner hverandre. Her er de på fornavn. Så dette VK-greiene blir en spennende sak. Jeg har jo hørt mye om spisse albuer og pushing av bikkjer og det ene og det andre. Skitne triks og jeg vet ikke hva som venter meg. Vi får bare se hva dagen bringer. Så håper jeg at det kanskje ikke blir stemt hjem etter 2 minutter. Mange ivrige, flotte hunder som helst skulle vært ute og løpt. De er litt misunnelige på de som får lov til å være der ute. Nå ble det bedt om innkalling i første slippet her. Kom rett opp på toppen. Jeg vet ikke helt hva som skjedde. Men i VK, så, som han sa innledningsvis, her skal det være høyt klassenivå. Det er inntil 6 av disse bikkjene i dette partiet som kan komme fra kvalifiseringen til finalen i morgen. Så det er beinharde krav her. Her går det unna. Der gikk det en fløyte. Der skøyt den. Var det fugl der, Nemi? Hørte de det pang? Hørte de det pang? Skal du finne pipen etterpå? Det er jo ikke sånn at Nemi fryser. Det er ikke derfor hun har på den der kondomdressen. Men det er rett og slett fordi jeg ser dårlig. Og selv med kontaktlinser så er ting litt blørre for meg. Så for at jeg skal kunne klare å liksom holde litt tritt med hun, så må jeg bruke det hjelpemiddelet der. Nå kjenner jeg sommerfuglene begynner å komme. Så det er sånn det er. Men for en trivelig gjeng. Det må jeg jaggu si. Man har jo hørt litt om at dette VK-greiene, det var så navlebeskuende og spisse albuer og alt mulig, men nå har det bare vært 2-3 partier eller slipp ute da, men her er det team god stemning, altså. Det må jeg si, jævlig trivelige folk. Og jeg var jo litt spent sånn, med tanke på den der GPS-saken nå, som jeg og Trond parallelt med dette liksom har satt i gang, og det skaper jo litt engasjement det også, men så jeg var litt sånn, kommer jeg hit nå, så er masse folk sure på meg og alt sånt, men det er ingen som har vært noe sånt i det hele tatt. Folk må gjerne være uenige, det er ikke det jeg sier, men det var liksom ingen sure blikk, ikke noen sånn der, la oss fryse ut den der nykommeren der. Her var det egentlig bare hyggelig føre, altså, så nei. Vi får se hva som skjer nå. Nå skal vi jo måles. Så håper jeg Nemi klinker til. Jeg er tisset. Jeg er klar. Og det virker som at hun er også. Hæ? Hva sier du, Nemi? Ja, er du klar? Ja, det er snart deg.
Hurra bud! Der forsvant den Ulrik over her, og andre dommeren løp den veien. Der er Ulrik, vet du. Det var synd, Ulrik. Nei, det var ikke synd, det var jævla dårlig. Det var jævla dårlig, ok. Det er sånn det er, ja. Synd er det liksom uflakt som gjør at det går til helvete. Her var det regn i dugkrets. Men du vet at tro, det skal du ha i kirken. Det er helt rett. Det er helt rett. Jævlig bra fører. Jævlig godt løp. Ja, god innsats. Det skal ikke stå på innsatsen. For det. Ja, du hadde applaus. Jeg har stått bak deg og rykt med letta når jeg kom over kanten. Det var uflakt. Ja. Dette var rein skjær udugelig. Ok, vi hadde ute Vesla mot Execute, det har vi redegjort for. Nei, faen, kom igjen, kom igjen. Ja, bra, bra, kom igjen. Ta den veien der. Hei, kom igjen. Kom igjen, Mimi. Mimi, kom igjen! Kommer de, Mimi, ok. Haha, bra, Mimi! Flink, jente! Så bra! Flink! Her. Kom her. Ja, bra. Bra, jenta mi. Ja, det er ute flash mot Nemi. Flash for å slippe på høyere intensitet og bedre terrengdekning enn Nemi. Den har litt varierende intensitet. Kom opp på kanten her. Meddommer ser akkurat i dekkene til Flash at han er rolig. Han står i ro.
Og det neste vi ser da en flokk med ryper og flash I fullt firsprang etter. Så han ferdig for I dag. Summa summarum Nemi sine søkskvaliteter og den sjansen på fugl, så hun også ferdig dømt for I dag. Ja, her kan du se. Hun har litt oppstartsproblemer, men så kommer det seg, så hun ligger liksom helt på den veien. Ja, hun også har de der kunstpausene innimellom. Hun jævla kontaktsøkende og skal se hvilken vei jeg går og litt der. Så jeg ser den, altså. Ja, du ligger liksom akkurat I grensa på det vi definerer som klassenivå veldig lenge. Så får hun den ripa. Så jeg ser den. Null stress. Og så det at du har de der stoppene. Det kommer flere muligheter. Ja, sånn det. Har du en... Nei, men da ble det sånn denne gangen. Jeg fornøyd altså. Og deilig å kjenne på at jeg ikke går I kjelleren. For det var litt sånn, jeg visste det kunne gå sånn, og det beinhardt. Og jeg helt enig, Nemi hadde ikke den der sjettigerspruten som jeg pleier å ha, og så hadde hun litt sånne kunstpauser, og det har jeg sett hun har hatt egentlig hele treningen nå I vinter. Det hadde hun ikke I fjor vinter. Så her har det skjedd noe I løpet av høsten, så det... Der vi. Ja, jeg prater om deg. Så, men vi har en ny start om neste uke. Da skal vi til Storlidalen. Så ikke legg på. Vi fortsetter jakten på VK. Bli Patreon I dag. Se alt innholdet 8 uker før alle andre. Bli med på trekninger, konkurranser, få rabatter og støtt produksjonen av disse filmene og alt som skjer I fremtiden. Tusen takk! Men planen var jo å være der I 2 dager. For jeg hadde jo vært frekk nok til å boke hotellrom og jegermiddag og full pedal, og kanskje med et ultraflaks så kom vi oss videre til neste dag, men det gjorde vi jo ikke. Men da jo ikke jeg mentalt ferdig. Det litt greia, og jeg litt sånn når jeg har bestemt meg for en ting, så da må det bli sånn, ellers så går det gærent opp I huet mitt. Og det betyr at når jeg liksom da skal være borte 2 dager, så må jeg være borte 2 dager. Så jeg har snudd meg litt rundt her nå, og så har jeg faktisk tatt og satt kursen mot Lesja. For der Ole Jonny I Rakkelhanan og Ludvig I Lesja og Dovre fuglehund, og husker jeg ikke helt den. Men det 2 herlige fyrer. Og nå skal jeg opp dit og trene litt. Der det en del unghunder på. Og det jeg skal trene på, det det som åpenbarte seg I dag. Det litt lite intensitet I Nemi, og det fordi den vintertreningen jeg har hatt med hun, den har vært av det lange slaget. Det har vært lange slipp, det egentlig bare vært meg og hun. Jeg har vært med en annen kompis, men der har det blitt litt krøll. Vi har hatt noen andre utfordringer underveis, og da ble det lange dager likevel. Så nå må jeg opp og justere det. Så nå blir det korte 20-minuttersøkter I stedet hvor jeg fugl. Det planen. Og det også et råd jeg fikk av selveste Ulrik Myrhaug, for vi var jo Losers Cup og gikk ned sammen fra Geilo. Og da klarte jeg å lure han med som passasjer I bilen min. Og så fikk jeg snausa ut et par stavtips av han, mens jeg kjørte han til bilen sin. Så nå skjer det ting på rappen her. Litt typisk Bernt. Vi får se. Takk for at du fortsatt tuner inn da. Jeg digger deg. Og du Patreon, så digger jeg deg enda mer. Og hvis du ikke Patreon, så anbefaler jeg deg å bli det. For det bra. Rett og slett. Ta en titt. Da kommer vi opp på Lesja, og det møter oss fantastisk vinterterreng. Litt mindre snø enn jeg vant til oppe her, og litt mer vind enn det jeg vant til. Så dette blir en utfordring. Få slipp på vann. Nemi?
Vær så god. Nå går prinsessa, ass. Nå var han nede I bånd der borte. Ja, det var kult å se, ass. Det ikke til å kjenne igjen fra I går. En helt annen hund. Så det her var lurt å gjøre. Og det hjalp jo å få den fuglen fort også, selvfølgelig. For da bruker han mye mindre tid på de kunstpausene. Som jeg kaller det så fint. Egentlig færre av dem også, så ikke snakke om det. Fordi pappa ikke så interessant, det mye morsommere å gå ut og lete etter fugl. Så nå jeg på ordentlig tur. Nå har jeg faktisk ikke sett ham på en stund. Der kom han. Jeg har gjort det kjempeslaget. Så bra det blir! Bra! Bra! Det første rosen jeg fikk I dag på løpinga si. Her det paddeflatt, ingen hindringer. Det bare løp, løp, løp. Dette har arvet mora si, stjerna. Like gæren. Ja, kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Ja, ja. Kom igjen. Ned! Sitt! Bra! Bra, Mimi! Kom! Søk! Ja, flink jente! Søk! Mimi, her! Søk! Vi står her, og så hører vi steggen kekle opp I lia der. Vær så god. Ja. Bra, Mimi! Bra!
Hei, Nemi. Sammen med en håndfull venner fra Rakkelhanan og den bobla der, så har vi altså ankommet Storlidalen på jakt etter premier alle mann. Og vi har noen flotte kullsøskner som driver også i dag og prøver på andre premier i AK. Og så har vi noen som ute i UK-partier. Så her en salig blanding av ljuging når dagen skal gjøres opp. De har vært ute nå i partiet noen timer. Jeg har fri i dag. Det vil si, jeg har fri at jeg har jobbet litt. Vært ute og jogget sammen med prinsesse Nemi. Og vi skal ikke ut i dyst før lørdag morgen, altså i morgen tidlig. Det sånn at vi har førsteslippet igjen, og det vi ikke sånn veldig fornøyd med, men det sannsynligvis tilfeldigheter, og det gjør at vi må forberede oss litt annerledes. Med det så har jeg klinket til med å tatt med treningsutstyret nok en gang, så i morgen tidlig så skal vi ut og jogge før det opprop. Jeg introduserer med dette det jeg kaller førsteslipsjoggen. Den må dere gjerne tagge og vise meg om dere blir med på. Kanskje bare meg som blir medlem i den klubben. Mens de andre da der ute, så driver jeg og kokkelerer litt. Jeg skal lage en rådyrsgulasj. Halve kosen egentlig, det der med å dra på jaktprøve. Det jo det å dra på jaktprøve sammen med venner. Sitte der og gjøgle og prate litt og diskutere og ja, spekulere ikke minst. Det jo masse fasiter som kommer i løpet av en sånn helg. Og det mye å mene om mangt, og emnet bredt. Men det kos. Og så det kanskje noen som har stang inn, får noen premier, har jobbet hardt. Noen får kanskje stang ut, og jobbet like hardt. Eller dette? Første UK-gutten. Første UK-gutten der også. Fy faen, han fornøyde. Men det ikke bare det, det faen meg en der også. En til, gir. Rakkelhanan dundrer på, vet du. Dæven, her sitter jeg ligger med Uno, jo. Hei, Uno. Men igjen, takk for at du titter på, og liker du dette her, så trykk på den tommelen opp. Del gjerne videoen med den andre. Vi skal ut og jakte premier. Stay tuned. Da nærmer det seg opprop her på Storlidalsprøven. Storli gård, norsk gårdhansetterklubb som arrangerer. Det var et forrykende parti, eller forrykende partier som gikk ute i går. Vi snakker over 50% premieringer, og på det ene partiet så var det 11 av 12 hunder fikk premie. Så det fugl her, det terreng, det alt. Det hyggelige folk. Det det en jaktprøve skal inneholde. Så har du stille opp mot. Vara en Odre Osvold. Vi skal inn i en hønsegård som heter Tovatn av Venstre. Nemi! Ja. Linus! Samidi! Vi forventer et høyt klassenivå av alle disiplinene. Med høyt klassenivå så mener vi at det ingenting som søksmessig skal ta fra dere en førstepremie. Altså. Vær så god! Ja, vær så god. Røland, her var det du! Oppi dit! Da kaller jeg inn igjen da. Faen. Nemi, her. Her, Nemi.
Bra. Gå pent. Var du... Renner opp til dem, du Bernt, så får du slippe på. Skal jeg gå opp til dem? Nei, da vi bare startet på likt. Det var synd, Stian. At det ikke var noe der. Ja! Lukta noe godt. Ja. Der er det. Der! Nemi! Sitt! Nemi! Kom igjen! Nei, se her, Nemi. Hei. Kom igjen. Kom igjen, Nemi! Nei. Kom igjen. Hun hører på all plystring, vet du. Nei, du har lov til det, jeg bare sier det. Ja. Du er så mjuk, så alle kan sette deg ned i. Hadde markering langt framme der. Her er helt på andre siden der, ja. Andre siden er myra, liksom. Ja, ok. Der er det, ja. Ja. Der er det. Hadde markering. Ok, takk. Takk, Stian. Sa du noe til meg? Sa du noe til meg? 2 minutter igjen. 2, takk, takk. Ja, bra. Her, Nemi. Her. Der var de. Bra, Nemi. Nemi,
Nemi var her, hun snudde her. Faen, altså. Ble slått i fugl. Igjen. Her henger vi en tynn tråd, Nemi. Helvete. Kom igjen, Tammy. Hæ? Ja. Der var det fuglearbeid. Og der var det fugl. Nemi ga seg jo akkurat her. Hun var ute på denne tuppen, men hun slo bort her. Hadde hun slått 30 meter til, så hadde hun hatt den trålen der. Det er så marginalt, det greiene her. Og i sånne VK-partier da, hvor du har sånne bikkjer som går bredt og djupt og i høy fart, så taper du de sjansene der. Det er sånn det gamet der er. Så nå har Nemi blitt slått i fugl her, og det var en tomstand der nede. Eller det var ikke tomstand, men det var en sjans. Det er 2 riper i lakken allerede. Det kan hende er nok til å få beskjed om å gå inn her. Så bare litt luggete. Det blir spennende å høre hva de har å si. Vi vet at Linus har strakt føringa og slipper på bedre format. Rett etter slipp så blir jeg stand på Linus. Går på uten resultat. De samler hundene, de sleppes på. Linus støkker rypet, er rolig. Fortsetter fremover her, ny stand på Linus. Der forsiktig går på. Rypet letter, sånn som jeg ser det, upresen på Linus. Og så blir den for urolig. Linus utgår, og vi ser da at sammenlagt det er søksopplegget til Nemi, og det er sjansene som utgår nå. Sånn var det. Knallhardt. Ja, det var VK på Dolidalen. Vi fikk et kvarter. Hipp hurra. Så det er det, Debbie. Hæ? Disse folka her, vet du. Dette er knallhardt. Walk of shame. Det er oss, Stian. Klokka er 09:36. Vi er ferdig med VK. Første ølen, det er litt i protest mot meg selv. Det er ikke det at jeg er veldig glad i det. Jeg synes ikke det var egentlig kjempegodt heller, men sånn ble det nå. Fra spøk til alvor, det VK-greiene, det er knalltøft. Og det skal det også være. Det er de beste bikkjene som møter de beste bikkjene, og det er de beste førerne som legger mest i det her, som stort sett vinner gang på gang på gang på gang. Så er det naturen som gjør at dette kan veksle litt på, hvem som stikker av gårde med seieren den og den dagen, og litt tilfeldigheter. Det er alltid en faktor X. Det er dyr vi har med å gjøre, både bikkjer og ryper og vær og ja. Så det er liksom masse sånn. Men jevnt over, det er de beste som vinner, og det er de beste som fortjener å vinne. Og da kommer jeg til en liten tankerekke jeg har hatt, og det er jeg er ikke helt sikker på om det prøveformatet, sånn som det er noe jeg og Nemi kommer til å bruke fryktelig mye tid på fremover. Jeg er på ikke noen som helst måte mørk i sinnet, sånn som jeg var på NM Lavland nå og alt det der. Dette dreier seg rett og slett om at Nemi er en jakthund. Jeg jakter med henne hele høsten. Og skal du hevde deg i VK, så må du ha en ekstremt sulten hund som har enorm løpslyst, stor løpskapasitet, og er egentlig spissa inn på korte slipp. I hvert fall hvis du liksom skal gå helt til topps gang på gang på gang. Da er det det du må gjøre. Og for meg er ikke det forenlig med det å ha en jakthund som av naturlige årsaker, og takk og pris for det, går ned i tempo, fordi hun vet at hun skal være ute en hel dag. Jeg har en hund,
Og Nemi og jeg, vi jakter doble økter hele høsten. Det er klart det gjør noe med sinnet til Nemi. Og da har hun fjernet det sjettegiret, eller 5,5, eller hva det er som er borte. Og det trenger du å ha når du skal kjempe mot de råeste der. For det er også det dommerne ser på, ikke sant? Bikkjer måles opp mot bikkjer. Og sånn som i dag så ble jeg slått i fugl, fordi Nemi ikke går hardt nok, fort nok, bredt nok, i motsetning til disse andre bikkjene. Og det er da fair. Men det er da også realiteten. Når jeg bega meg ut på denne ferden med å dokumentere Nemi sin reise og min reise, så var jo noe av poenget, og premisset var jo at vi skulle gjøre ting vi ikke hadde gjort før. Og lære ting og være med på ting vi ikke har opplevd og så videre. Og det har vi gjort nå. Mange ganger. Og jeg er veldig, veldig glad for det. Men jeg er ikke så sikker på om dette prøveformatet i det toppnivået er det vi skal drive på med. Det må jeg være ærlig og si. Nå tror jeg og hun Nemi skal legge fokuset vårt inn mot høsten. Vi har en prøve til vi skal på, og det er Mjølfjellprøven. Beklager at dette her ble litt sånn ranting, men det var viktig for meg å dele dette her. Mjølfjellprøven er om ganske nøyaktig 14 dager. Der tror jeg det er lite snø. Det er allerede mange områder både nordover og på Østlandet, og vestover også, hvor snøen nesten er borte, så det blir en utfordrende greie. Det blir vår siste VK-start. Og høsten, den skal jeg bruke til å jakte på. Og så tror jeg at jeg skal melde meg på en skogsfuglprøve, for det har jeg ikke gjort før. Nå skal jeg bare ta en øl, slappe av, ta meg en høneblund, kanskje trene på litt hagleskyting. Har du ikke sett serien Skuddredd, så bør du tune inn på den. Men det er ikke bare å gå og hente fugler, enten på prøver eller på jakt. Det er mye imellom. Dette her var litt imellom. Takk for at du fortsatt følger med. Jeg digger deg. Ikke langt unna. Nå er det noe, eller? Fuglehundfeber er gjort i samarbeid med hundeutstyr fra Gresshoppa og kvalitetsfôr fra Kingsmore. Bli Patreon i dag. Se alt innholdet 8 uker før alle andre. Bli med på trekninger, konkurranser, få rabatter og støtt produksjonen av disse filmene og alt som skjer i fremtiden. Tusen takk!